i dag gjenger det over brua. Det har aldri skjedd i min tid. Enormt med vann. Ja, dette våkner vi til. Jeg tror du må gå inn i, rett og slett inn i kjelleren hos Lilian og deg denne gangen. Og her ser vi de forferdelige vannmassene som er her. Det er vel noen slags oppsynsbil som kører forbi her med blinklyset. Det har aldri vært så høyt. Ja, hadde jeg hatt båten her nå, så hadde han faktisk risikert å lette og forsvunnet ut på vannet her. Må følge med litt her på de her krybber som Trond har lagt opp her. Ja, her er det egentlig veien som skulle gå. Men her er bare et stort, stort vann. Ja, i dag bulrer det fælt hen med saga. Det er enormt. Alt det vannet som kommer ned. Det gjenger over alle breddegrader. Se på dette badeplassen. Jeg hører susen. Ja, her er Leslandsåna. Bekken her forbi oss har aldri vært tørr så lenge jeg kan minnes. Nå ligger den knusktørr. Bare en liten dabbe enda igjen her på sørsiden av brua. Aldri før har jeg sett at det vannet har stoppet, bare at ikke det er vann til å renne under brua, som det pleier å være så mye vann som gjenger her. Nå ser vi at det faktisk er i ferd med å tørke opp til og med jorda her. Veldig spesielt. Ovenfor saga her så ligger faktisk bekken tørr. Det har jeg heller aldri sett. Her er jo delingspunkten ned til saga og sagehøllen. Der ligger bare noen små dammeherrene som er antagelig kanskje det er fisk i. Så er det bølger som kunne tyde på det. Eneste plassen jeg har sett vann i bevegelse, det er faktisk her. Det som en skulle pisse, så lite vann er det som gjenger her, og det forsvinner nok på vei ned, så du ingenting når du kommer lenger ned. Ja, det ser nok så greit ut å komme over til Langvann og Perslund og den siden. Her kan man trygt gå på sko. I dette tørre landskapet. Her er den store elva som renner. Ja, her er bekken nede fra Perslån. Det var ikke mye fart i den. Helt tørr. Dette er nesten der med Tormods hytte som er tatt. Her ser vi utløpet. Det ligger helt tørt, det stopper opp. Og vannstanden synker inn mot Perslund.